Skal jeg fortelle dere det? Etter at jeg får to unger, jeg får ikke med meg halvparten som skjer hjemme. Altså. Jeg har funnet ut, det å ha to unger, det er akkurat det samme som å være på fylla. Dere unge som ikke er barn, sånn, kjenner kanskje følelsen sånn. Hvis dere har vært ute en lørdagskveld med noen venner, så treffer dere venner igjen dagen etterpå og sier, ja, det var gøy, går det? Ja, kjempegøy, går det? Ja, så traff vi halv fire på der. Nei, det var ikke der vi traff. Jo, det var der jeg traff. Nei, det var første på der. Var første på der. Den følelsen der, den har jeg hele forbannet i. Har vært på jobb, skal du på jobb, eller har jeg jobbet i hele tiden? Har det vært julaften? Var vi her på julaften? Er det sånn? Snakket med deg på julaften? Og det er fordi du får ikke to sekunder pause. Så jeg er hjemme, skal gi en beskjed til min kone, sier han, før du går, kan ikke du huske, når du kommer ned til byen, kan ikke du huske, pappa? Vent litt, kan ikke du huske, pappa? Vent litt, kan ikke du huske, pappa, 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 ja! Det ligger en flue her. Ja, den var fin, ja, den var en fin flue. Nei, den var kjempefin. Den var veldig fin, superfin. Ikke gå. Når du kommer ned til byen, kanskje du skal peppe? Vent litt, grann. Kanskje du skal peppe? Vent nå litt, da. Kanskje du skal peppe, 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 peppe. Ja! Den er død. Ja, den er død, ja, det ser jeg. Ja, det var kjempedumt. Det var veldig dumt at den var veldig dumt. Nei, ikke gå. Når du kommer ned til byen, så må du skal peppe. Nå venter du litt, grann. Så må du skal peppe. Vent nå litt, grann. Så må du peppe, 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 peppe. Ja! Hvorfor det? Hvorfor er han død? Det kan jo være han master litt mye på pappaen sin. Du glemmer hvor liten det er. Hva er du driver? Du må ikke tegne på gulvet. Du må tegne på arken. Nå kommer du og tusj ut på hele. Hvor gammel er du egentlig? 3 år. Hva stemmer det? Du er 3 år. Vil du ha en is? Det er da du skjønner du har blitt pappa. Så. For en ting er å bli far, sånn. Det er stort, sånn. Men en annen ting er å bli pappa. Så. Kommer et punkt liksom, når ungene dine begynner å kalle for pappa, sånn. Det er et slags vennepunkt. Sånn. Så kommer et punkt der din kone begynner å kalle for pappa. Det er et annet pusseslags vennepunkt.